Vi deler ut brukervennprisen hvert femte år. For 10 år siden så delte vi den til Thorvald Stoltenberg. Og det var fordi vi var 5 år gamle. 5 år etterpå så ga vi den til Sverre Eika og Eva Karin Løvås i Kirkens Bymisjon og i Stiftelsen Bergensklinikkene. Og i år så er vi 15 år, og da er det en samlet styre og en samlet organisasjon som ønsker å hedre deg og takke deg for ditt fantastiske arbeid for rusfeltet og i narkotikapolitikken. Du har i større grad enn noen bidratt til å endre folks holdninger til brukere av ulovlige rusmidler, og spilt en avgjørende rolle for norsk og internasjonal narkotikapolitikk. Du har vist for hele Norges befolkning og langt utover Norges grenser at det går an å avslutte straffesporet innenfor gjeldende politiske rammer, og bidra til å utvikle et godt eksempel på hvordan trusselen om straff kan erstattes med tilbud om hjelp. Før i tiden så var det kun tidligere politikere som kunne støtte oss og vår kamp. Og det var jo veldig verdifullt, for de satt døra litt opp på gløtt, sånn at vi ble lagt merke til. Men det var du som i posisjon var den som kom ut og inviterte oss med inn. Og så var det jo en liten tur til FN-bygningen i Wien da, i mars 2020. Hvor vi kommer med store øyne, og det er delegater, representanter fra alle verdens land. Og da vi litt sånn forsiktig sitter i salen og sier tusen takk, så sier du de etter hvert så berømte ordene «You had right, I had wrong». Og du måtte jo haste tilbake og ta deg med en pandemi, men vi som ble igjen i den salen, vi opplevde at byråkrater, politikere, ambassadører og brukerrepresentanter sto og gråt. Fordi det var mange som så for første gang at dette faktisk er mulig innenfor de gjeldende narkotikakonvensjonene. Og så var det utrolig rørende din aksept for brukerorganisasjonen og sivilsamfunnet. Altså, du har betydd så mye for oss at du er den mest selverklærte kandidat som finnes. Og vi er deg evig takknemlig for det du har gjort. Og du er den beste helseministeren vi noen gang har hatt.